Hei Bendik, Naruto fra Masta International her. Kunne du bare prøvd å få litt mer produktplassering i denne episoden? Det hadde vært veldig bra, altså. Jeg elsker deg. Tror du en fake telefonsamtale? Nei, jeg må snakke med sjefen i Masta bare. Jeg må lage en sånn liten reklamegreie, og det jobber jo NRK, så det kan ikke du være med på, så... Ja, vi bare går ut. Ja, bare følg etter meg. Hvis du egentlig bare kan gå litt unna. Ja, jeg tror kanskje hvis du tar på deg den her. Så må du ta på deg. Ja, sånn at man ikke ser ansiktet. Sånn, ja. Ja, så bare gå et stykke unna. Bare enda lenger. Bare helt ute. Jeg bare ta den over hodet. Eller jeg tror snu deg vekk. Mazda CX-3 kommer med innebygde bremser og høyoppløst ryggekamera. Zoom, zoom. Ok, det er greit. Nå kommer jeg.